Vi er live om 30 minutter. Ikke sant? Drep han! Ja, det er Vilde som sitter og spiller i bakgrunnen. Vi kommer til å være tre personer, og det kommer til å bli en ganske profesjonell stream, så får håpe det blir bra. Sjekk ut streamen, begynner om 30 minutter på YouTube-kanalen vår, Chill og Film. Koff, Chill og Film. Du er vel antageligvis på kanalen nå. Ja, det er hvis, det. Hvis vi ikke tar helt feil at den her er delt på Facebook. Men bare gå inn på kanalen, enten så ser du den på Facebook, rett oppover der, så ligger det en link der med streamen, eller så er du inn på kanalen, da sjekker du under der, som er beskrivelsen. Description, yes, sjekk ut der, så er det bare å smekke seg inn dit om en halvtime, så starter vi. Så kjør på, folkens, kom igjen, join, du kan være med og spille, bare ha teamspeak og skriv inn i kommentarfeltet. Jeg vil være med og spille, så er du med og spille. Ja, ja. Og det fikser vi med en gang, så det blir drit. Kult, ikke sant, masse. Ikke sant, Vilde? Hva da? At vi er live om 30 minutter, ikke sant? Ja, vi skal spille Payday, vi skal spille Minecraft, vi skal spille, hva annet skal vi spille? Vi skal spille masse, vi skal challenges. Vi skal challenges på det bordet her. Og jeg skal på kangaroo-middrag. Ja, det skal vi også. Right, sjekk ut livestreamen. Yes, så snakkes vi! Shalabais.